meget viktig for Vålinga at han får kølleblad på den, så Hampus Gustafsson plutselig alene, og Hampus Gustafsson sender frisk I føringen. Ny Arsenal, her kommer Medby, og der det alltid ledig, det helt opp I krysset fra Endre Medby. På pøkken her Gustafsson, finter avslutning, så kommer skuddet, og så det en styring ved. Til Kristiansen, Frøshag, det vakkert spill, og det fire døren, Endre Medby krangler den inn til slutt, men spill I forkant. Det Gehev og Frisk som kommer, Magnus Gehev legger den til side, og så det Nikolaj Andres, det et samlerobjekt I Askerhallen. Får den inn foran, og der det jo lekende lett for Mikkel Kristiansen å sette Frisk Askers kjeppe. Frisk Asker I 3 mot 1. Kyle Bonis legger den til Hampus Gustafsson, og da Svensen sjansløs 7-1 I Askerhallen. McGonagall mot Søberg, og så tar han fart. McGonagall setter den, og det Frisk som tar ledelsen I Furuset Forum. Her, inn på styring, og da kommer tonen som vi snakket om! Og det bra passning, og det går redning og retur. Den sitter, Endre Medby, han skårer igjen. 3-0 til Frisk Asker, og dette tror jeg ikke Vålinga klarer å reise seg fra. Og så spiller det. Av Røymark på veien der mister det meste av fart, og så kan det bli farlig motsatt vei, og det en fantastisk dragning av Sebastian Johansen. Ja, velkommen tilbake til Askerhallen. Som du ser så har de kommet I gang med powerplay, og umiddelbart så skårer Mikkel Seigren Kristiansen nok en gang. Får ikke opp en prøvd seg på vei inn der, og så kan det bli farlig andre vei. Petter Kristiansen til Boni! Så skårer Frisk Asker! Det eksploderer I Askerhallen! Og tigrene fra Asker skal til finale! Og så det nettopp Kyle Bonis da, som har slitt så mye I dette sluttspillet! Setter en scoring I powerplay! Og så I søndag så det nettopp Bonis som sørger for at Frisk Asker møter enten Storhamar eller Stavanger!